Vi er nå på EDV, Europas og en av verdens største dermatologikongresser. Det kommer mange spennende nyheter. Kan du fortelle hva som er frontlinjen innenfor immunologi for øyeblikket? Ja, så først og fremst kroniske inflammatoriske hudsykdommer som psoriasis, atopisk eksem og hidradenitis suppurativa rammer en stor del av norsk befolkning. Og det er sykdommer som påvirker ikke bare hud, de påvirker hele kroppen. Og de kommer med redusert livskvalitet og med mange komorbiditeter. Så å ha mange behandlingsmuligheter for disse sykdommene er bare gode nyheter for oss og for våre pasienter. Og for 20 år siden for psoriasis hadde vi veldig få behandlinger, og vår forventning også, og våre pasienters forventning var moderat. Basis 85 var mer enn nok. Nå har vi helt annerledes forventninger, fordi vi har så mange nye muligheter som fungerer mer spesifikt, med bedre sikkerhetsprofil, og nå ønsker vi oppnåelse av PASI 90 eller PASI 100. Og det er ikke bare det, vi ønsker å ha god effekt mot komorbiditeter og også mot psoriasis i spesielle steder som er mer resistente i hva vi kaller gammeldags anti-TNF-behandling, for eksempel hodebunnspsoriasis, neglepsoriasis, palmoplantar psoriasis. De er steder som påvirker våre pasienter, og mer effekt som kommer med nye behandlingsmuligheter er noe som er svært viktig for oss og for våre pasienter. Så nå er det mulig med ny behandling å oppnå PASI 90 og også helt frisk hud? Vi følger pris i Norge, og det respekterer vi alle hudleger og alle leger. Og selvfølgelig samtidig ser vi individuelle punkter, vi ser hver eneste pasient, mulig sikkerhetsprofilproblemer, påvirkning av komorbiditeter. Så når førstelinjesbehandling ikke fungerer, prøver vi å finne viktige punkter som skal veilede vår bestemmelse bedre. Og faktisk, å ha mange nye muligheter er bare gode nyheter. Vi har mye å velge. Jeg tror at mine kolleger også tror at det ikke finnes en behandling som ikke skal fungere for en pasient. Så det er umulig å finne nå en psoriasispasient som ikke skal respondere til en behandling vi har. Vil du også si at pasientenes ambisjoner eller ønsker har også økt med årene? Absolutt. De kommer forberedt mange ganger. De har hørt mye, de har lest mye fra mange forskjellige kilder. Ikke nødvendigvis riktige kilder, og de kommer med klar forventning. De sier, jeg hørte om tablett, jeg ønsker tablett og ikke sprøyter. Eller de sier, jeg hørte om det som fungerer bedre, eller det har bedre sikkerhetsprofil. Og vi tar hensyn til det. Ja, vi ser pris, vi følger pris, og samtidig hører vi på våre pasienter. Så det er en viktig del av vår jobb. Nå er vi på EDV. Du har selv holdt flere foredrag her om legemidler og om behandling. Hva vil du si er behandlingsfronten nå fremover de neste årene? Først og fremst, jeg tror at hidradenitis suppurativa og atopisk eksem skal ha psoriasis i fremtiden. Så allerede for hidradenitis suppurativa har vi nye legemidler kommer inn, annerledes gruppe, mer effekt, mindre bivirkninger, og bedre effekt mot fistler, som er det mest plagsomme problem for våre pasienter. Og for atopisk eksem kommer det mer og mer nye legemidler, så vi skal være mye mer, la oss si, forberedt til å velge riktig behandling, til å høre til våre pasienter og til å gjøre behandling mer spesifikk egentlig, med hva vi har foran oss.